Ja, god morgen. I kveld så spiller Norge sin første VM-kamp for herrer siden 1998. Og hele Norge synes å la seg fascinere og begeistre over at også fotballgutta i dette gjeve mesterskapet igjen. Og også her på MF så lar vi oss begeistre, men kanskje litt på vår egen måte. For med religionsfag i bunn så spør vi, hva har fotball med religion å gjøre? Vålerenga, du min religion, et av de mest ikoniske kampropene til Vålerengas supportere. Og teksten runger ofte over tribunen og understreker det dype og lidenskapelige forholdet som fansen har til klubben sin. Og vi jo nysgjerrige på når det supporterkultur nærmest blir for religion å regne, og hva med alle de religiøse symbolene på fotballbanen som vi har sett allerede nå på de første kampene i VM. Jeg heter Kristin Graff Kallevåg, og førsteamanuensis her på MF, og med meg har jeg Trine Anker, som professor og prorektor her på MF, og Sturla Stålsett, professor og rektor. Og i cirka 30 minutter så skal vi ha en samtale om fotball, religion og VM. Og velkommen til dere som her på MF, og velkommen til dere som følger oss på nett. Ja. Vi starter litt i det personlige, Trine. Da Argentina og Messi vant VM i 2022, da var du i Buenos Aires. Kan du fortelle litt om den kvelden, og hvordan det satte i gang din interesse for forskning på fotball og religion? Ja, for det første så var det jo helt fantastisk å være der. Det var over 5 millioner argentinere, eller alle folk, i sentrum av Buenos Aires den dagen. Så det var myldret av folk i lyseblått og hvitt, Argentinas farger. Jeg satt sammen med familie og venner på en sånn liten uterestaurant i San Telmo og så på skjerm. Og det var en veldig spennende kamp. Argentina ledet lenge. Frankrike utlignet helt på slutten, og det endte med straffesparkskonkurranse. Og folk gråt og jublet, og det var full fest, og det var... Ja, altså, når det skjer en sånn folkefest i Argentina, så jo hele den liksom, individuelle økonomien på banen også, så det var liksom, det ble grillet i gatene og solgt chorizo, det ble solgt øl fra folk som gikk rundt med sånne portable kjøleskap, og det var virkelig, virkelig mye liv. Men det som gjorde at jeg virkelig gikk inn i den religion og fotball, det var, først så var det masse bannere av Maradona og Messi som Gud og Messias og i sånne type bilder, og det ble sunget denne muchacho-sangen som var et slags sånn, ja, den kom, det var ikke en formell fotballsang, men det ble liksom fotballsangen, VM-sangen dette året, og der synger de om Maradona som sitter oppe i himmelen, han jo død, og som gir sin hjelpende hånd til Messi inn i dette fotball-VM, sånn at på en måte Maradona der oppe, hjelper Messi til seier i Argentina. Og i tillegg så hadde vi fotballpresidenten Chiqui Tapia, som jeg hadde lest om, som hadde reist til en sånn helligdom, vi kommer vel litt tilbake til dette her, sånn helligdom i Argentina, med signert bilde av hele landslaget, som han da offret til Difunta Korea, og ba om hell og lykke i VM, og lovte å ta med seg trofeet tilbake hvis de vant, og det gjorde han også. Der startet først en kronikk, som aldri ble en kronikk, men som ble til en artikkel og en forskningsinteresse. Ja. Veldig, veldig spennende, og vi skal komme tilbake igjen til den artikkelen, for at ja, den interessen den fortsatte jo og kom til uttrykk i forskning på det her. Men først, Sturla, du vel den av oss tre som faktisk praktiserer fotball mest, som, det kan godt tenkes. Både i gymsalen her nede, men kanskje også ved kanskje den av oss som ser mest på fotball da, jeg vet ikke. Men altså, hvor kommer din interesse
fra når det gjelder dette med fotball og religion, eller kanskje idrett og religion mer generelt? Det kommer jo fra fotballinteressen først og fremst, som gir meg mye glede. Men også det nesten så slående mange likhetstrekk eller interessante overganger, som at man blir, som en som opptatt av religion og teologi, blir interessert i dette. Alt fra måten fotballen fungerer når det gjelder ritualer, når det gjelder tilhørighet, når det gjelder et sted for bønn, for jubel, for gråt, for fellesskapsbygging. Alt dette jo det vi kan kalle knyttet til funksjonell forståelse, eller et funksjonelt religionsbegrep. Det fungerer på samme måte som det vi vant til å kalle religion. Og så kan man jo stille spørsmålstegn om ikke det litt for lett å la seg begeistre av alle disse likhetstrekkene. Og så kan man tenke, ja, betyr det da at fotballen fyller religionens rom i samfunnet i dag? Det nok mye mer sammensatt enn det, men den første observasjonen om at for eksempel også her hjemme, når du nevnte Vålerenga, ikke sant, synger foran sine kamper, at denne sangen om Vålerenga kjerke som fikk himmelen selv til tak da det brant, så jo det ganske interessant hvordan den fellesskapsbyggingen rundt et lag kobler seg til noe lokalt og til noe religiøst, noe folkereligiøst eller folkekirkelig i den tilfellet. Så sånn sett så det en begeistring der, og så kan du samtidig tenke at det viktig å se at det så mye mer. Altså, de store klubbene globale pengemaskiner. De merkevarer. De bygger på lokal forankring, men de store klubbene har jo nesten ingen lokale spillere og eid i fra Saudi-Arabia eller andre steder. Så det veldig mange paradokser her. Altså, veldig, veldig spennende, og nå nå vi jo langt inne i dette store landskapet som forskning på idrett og religion fordi man har jo, altså vi kan jo tenke at det som skjer her litt sånn spesielt og sært, at man prater om forholdet mellom fotball og religion, men det jo faktisk et helt forskningsfelt som handler om forholdet mellom idrett og religion, både internasjonalt og her i Norge, og mer spesifikt også, ikke sant, selvfølgelig, om fotball og religion. Og vi må jo nesten nevne Ove Olsen Sele, som har skrevet boken med Gud på banen, som et vesentlig bidrag til det her i Norge, og som titlen for dette frokostseminaret også inspirert av. Men hvis man ser da på forskningen på forholdet mellom idrett og religion, og også fotball og religion, så det i hvert fall 3 ting da, som lett eller minst 3, eller også 4 og flere ting man kan se på. Det ene jo fotball som religion, ikke sant? Det når supporterkulturen nærmest blir å regne som religiøs, ikke sant? Og da går man på det med likhetstrekk, sånn som du pratet om, og funksjonelle religionsdefinisjoner, der man ser på, kan fotball fungere nærmest som religion? Og det det skrevet mange interessante masteravhandlinger om her på MF og ellers i Norge også, og det gjort mye spennende på det. Men så det jo også dette med religion på fotballbanen. Ikke sant? Ikke sant? Når spillere korser seg, ikke sant? På vei gjennom spillertunnelen ut på banen, eller når de kneler i bønn, både muslimske eller kristne spillere etter scoring, ikke sant? Det dette med religiøse symboler på fotballbanen, og der har det jo allerede vært mye av det i VM så langt. Og det tredje, det jo dette med det du sa med liksom, koblingen mellom for eksempel kirker og klubber da, ikke sant? Sånn som når noen av de engelske klubbene faktisk i deres oppstart så var kirken helt sentral i oppstarten av fotballklubben, eller sånn som koblingen mellom den lokale menigheten på Vålerenga og Vålerenga fotballklubb. Men så det fjerde som du nevner, som ganske spennende, og det jo etikken oppi det hele.
ikke sant? Med store etiske spørsmål. Så her det er mye å ta av hvis man ønsker å undersøke eller jobbe med forholdet mellom fotball og religion. Men nå skal vi gå litt videre inn i dette første, det med religiøse dimensjoner ved fotballen og din forskning, Trine. Og da, i en artikkel du har skrevet sammen med Oddgeir Synnes, som heter Guds hånd, Maradona og Messias. Den mulig å google opp og lese. Veldig spennende. Men der bruker du begrepet folkereligion om det du observerte i Argentina. Altså, hva legger du i det, og hvorfor passer det på fotball? Jo, folkereligion brukes, altså det jo et litt utskjelt begrep i religionsvitenskapet, fordi at man fort kan tenke at folkereligion noe dårligere enn institusjonalisert religion. Så diskuterer litt det også, men den diskusjonen kan vi la ligge. Men sånn jeg bruker folkereligionsbegrepet, så det jo mer det som skjer, som ikke kirken eller andre typer institusjoner som styrer, men det som skjer av religionspraksis da, blant folk flest. Og det vil jo ta ulike former. Og grunnen til å kalle det folkereligion jo også at det ikke bare sånne individuelle praksiser, men det går også inn i ulike mønstre. Så i Argentina vil sånn folkereligionsperspektivet fort dra inn, altså, det katolsk praksis fra urfolksreligion, som da som veldig viktig for folk, men som den katolske kirke kanskje ser litt på som på avstand. Og et av de veldig viktige tingene inn i argentinsk folkereligion denne folkehelgendyrkelsen. De kjempeviktige, altså jeg nevnte jo denne fotballpresidenten som drar til helligdommen for de Funta Corea, som en sånn typisk folkehelgen. Ikke anerkjent som helgen av katolsk kirke, men superpopulær. Så populær at den katolske kirke bygger sin egen kirke ved siden av denne helligdommen. For da, som man tidligere har bygget kirker der urfolk hadde sine helligsteder. Så i artikkelen min og i liksom tanken om Argentina og fotball og religion, så bruker jeg denne forbindelsen fordi jeg tenker at Maradona får en sånn type folkehelgen-status, eller i ferd med å få. Ja. Og det jo liksom spennende at det var jo ikke bare i Argentina han har fått litt en sånn status. Jeg tenker Italia. Ja. Jeg var i Napoli i fjor sommer. Og det å se disse store veggmaleriene, ikke sant? Der han fremstilles nesten som en helgen, og også sånn i sånne små statuer av han som helgen, og altså det... Ja, han kobles jo blant annet til San Gennaro, som skytshelgen i Napoli. Ja. Og det jo en sånn, interessant kobling også fordi en del av disse, og San Gennaro jo en som på en måte talte Roma midt imot, og altså det disse her figurene som står opp mot autoritetene, gjerne kommer fra fattig kår. Altså jeg har tatt meg en liten sånn figur av Gauchito Gil, som da en av de aller mest populære folkehelgene i Argentina. Og det kobles liksom, den fattigdom, stå opp for de fattige, gjerne ikke sånn perfekte liv, men allikevel sånn som gir en trøst, og som også ofte kanskje for folk nærmere. Det lettere å gå og be om, jeg vil ha et nytt hus, eller et godt narkosalg, eller you name it. Men altså, poenget at det en del spørsmål man ikke går til de vanlige helgene med, som kanskje folkehelgene. Og så de ofte knyttet til mer sånn nasjonale, Gauchito Gil ble født og døde i Argentina, for eksempel, mens veldig mange av de katolske helgene ikke kommer fra Sør-Amerika. Veldig, veldig, veldig spennende. Men altså, apropos folkelige da, av disse folkehelgene, så det jo en annen sånn liksom, hva skal jeg si, folkelig eller hverdagslig religiøs ting som du skriver om i den artikkelen. Og det jo dette med Kabbala. Og jeg synes det var kjempespennende, for at det vekte jo litt grann gjenklang i eget liv også, må jeg innrømme. Kan du ta oss og si, hva dette Kabbala? Ja, Kabbala et begrep som altså egentlig så kommer det fra jødisk mystikk, men det jo ganske fjernet fra det begrepet sånn som det brukes i dag. Men i dag brukes det om alle sånne småting man gjør, altså rituelle praksiser,
for å hjelpe til laget sitt, for eksempel, eller at man gjør. Så når vi så fotballkampen på denne uterestauranten i San Telmo, så var ikke det tilfeldig. Det var fordi at der hadde våre venner sett semifinalen, kvartfinalen, og det hadde gått bra, og vi må se den på samme sted. Så det er en sånn slags magisk tenkning. Altså hvis man bryter denne praksisen, så kan man også påvirke kampresultatet. Og jeg har et veldig sånn sjarmerende eksempel fra den tiden, for det gikk en sånn viral, en 82 år gammel mann som ikke hadde TV fra Buenos Aires, som satte seg utenfor en butikk som solgte TV-er hver fotballkamp, og tok med seg plaststolen sin, satt der og så opp kampen. Og så gikk jo dette rundt, sånn at folk begynte å samle inn penger, så før finalen så fikk han TV-en sin. Tror dere han så på den inne i stua? Nei, selvfølgelig. Kabbala gjorde jo da at han var nødt til å gå til samme, tok med seg plaststolen, satt utenfor der, men holdt TV-tettet på. Men det er typisk en Kabbala-sak. Så man tenker altså at det du selv gjør hjemme i din egen stue, for eksempel, det kan på en måte påvirke kampresultatet, for eksempel. Ja. Men Sturla, har du noe sånt når du ser på fotball? Er det sånn at du for eksempel tenker at du scorer hvis du går bort fra TV-en? Eller liksom sånn, virker det noe gjenklang, eller er du for Jeg har nok ganske høye tanker om meg selv noen ganger, men så høye har jeg ikke at jeg påvirker utfallet der. Nei da. Men det at du ikke vet, altså det at det så tydelig er regissert, det er så tilrettelagt, og allikevel så er det uforutsigbart til siste stund. Altså Kapp Verde kan spille uavgjort mot Spania, ikke sant? Det skal ikke være mulig, og så er det mulig. Og det tror jeg også er noe som appellerer til, eller som lager en bro mellom det som er det religiøse grunnfenomenet på et vis, eller et av de religiøse grunnfenomenene, at vi kan ikke vite. Vi står overfor noe som er tilfeldig eller ikke tilfeldig, men det er i hvert fall uforutsigbart. Guds hånd kan gripe inn. For hva er dette? Dette med Guds hånd og Maradona? Ja, det var jo den store kampen mot England i 86, var det vel, hvor Argentina vant. Veldig viktig kamp, for dette var rett etter krigen mot Islas Malvina, som England vant, eller Storbritannia, og Falklandskrigen, bedre kjent som her i Norge, men jeg må jo bruke det argentinske. Sånn at det ble en sånn veldig viktig kamp for Argentina. De påstod at vi legger all politikk og sånt bak oss, men det var tydelig inne i kampen. Også Maradona hadde noen sånn innledende ord, blant annet. Men han brukte jo hånda, rett og slett, så det burde jo vært avblåst. Med VAR i dag, så hadde ikke dette målet skjedd. Men så VAR er vel vårt, Gud og VAR. Nei, men i hvert fall så i ettertid så sier Maradona at han fikk hjelp. Det var Guds hånd som styrte dette. Og det har en større betydning, og så skårte han jo et mål etterpå det som har kåret til et av hvis ikke verdens beste, hvor han driblet seg over hele banen. Men dette Guds hånd-målet er blitt viktig, fordi at veldig mange vil jo bare si at det var jo juks. Mens Maradona vil mer si at nei, ikke det at det var ikke Gud som strakk ut hånda, men på en måte ble hjulpet til en kamp. Gud har også forståelse for alle disse argentinerne som døde i denne krigen. Så det var og bare som en liten sånn sidekommentar til dette, det er jo startet en sånn Maradona-kirke av blodfansen i Argentina, og de har et dåpsrituale, og da etterligner man dette her i Guds håndmålet inn i dåpsritualet. Så der har du også den der kroppslige rituelle praksisen. Altså, jeg tror vi kunne brukt hele det her frokostseminaret bare på Maradona. For det er kjempespennende, og også den koblingen opp mot politikk og liksom kampen de undertrykte, liksom, altså, det er så mye i det landskapet. Det er kjempespennende. Og jeg anbefaler jo virkelig, hvis ikke dere har lest denne artikkelen til Trine og Oddgeir, så jeg holdt på å si løp og kjøp. Men nå skal vi gå litt over til en annen ting. Og det, altså, er det noen som har sittet opp og sett på VM så langt her? Ja.
Og vi har en kollega i Sverige, Joel Halldorf, som også tydeligvis sitter oppe og ser på VM, for han har hatt noen interessante artikler i Expressen nå, der han har sett litt etter dette her med religion da, på fotballbanen. Og en ting jo Sverige, og gratulerer til Sverige med seieren de fikk, men hvordan der Yasin Ayaris ikke sant, kneler i muslimsk bønn, ikke sant, etter mål. Og der han spør seg, liksom, kan fotballarenaen være et sted da, der noe av det polariserende på en måte overvinnes litt, eller at det hjelper når det gjelder det å synliggjøre for eksempel det positive i mangfold. Men så viser han også til en annen ting, og det må jeg si at jeg så selv siste omgang av Tyskland-kampen, ikke sant? Og det jeg ikke så, men som han så, og som jeg senere har måttet liksom gå inn og google opp for å få øye på, det jo at etter kampen var avsluttet, altså mot Curaçao, ja. Så rett etter kampen avblåst, så tar faktisk en gruppe spillere fra begge lag og møtes på midtbanen til en felles bønn. Og det noe vi så på NRK sine, altså jeg har virkelig gått inn og sett det en gang til, kan jeg få øye på det? Nei, får ikke øye på det, sånn at det jo mye religion som skjer på fotballbanen som vi også ikke ser. Altså det veldig åpenbart det som skjer rett etter det skåret mål, for at da zoomes det inn på spilleren. Men det jo mye annet som skjer her også. Og noe av det som interessant da, at du på fotballbanen får et slags religionsmøte også. For det jo ikke bare én religion som kommer til uttrykk på banen, men det kan være flere religioner, og som fotballmamma så jo det noe jeg har sett også i breddeidretten. Ikke sant? Der små jenter og små gutter kan gjøre religiøse symboler på fotballbanen, så du kan få et religionsmøte liksom allerede i breddeidretten på fotballbanen. Og selvfølgelig også her på VM-nivå. Og da, Sturla, altså, du jo selve det livssynsåpne samfunnmannen. Altså, til de av dere som ikke kjenner til det, mange her kjenner jo til det begrepet, det livssynsåpne samfunnet. Men det jo ja, du kan jo kort fortelle hva det handler om, og hva tenker du om religionsmøte, eller religion på fotballbanen ut fra dette med det livssynsåpne samfunnet? Altså det livssynsåpne samfunnet en visjon eller en modell for tros- og livssynspolitikk som tar utgangspunkt i at tros- og livssynsidentitet positivt, det bra. Og det noe som man kan hegne om og støtte i et samfunn, gitt likebehandling, gitt respekt for den andres tro og religion, eller mangel på sådan, eller ikke tro. Så sånn sett så det noe av det du påpeker, og jeg jo Liverpool-tilhenger. Det jo interessant å se at det jo seriøse studier som viser at i Liverpool og omegn så har muslimhat eller skepsis gått atskillig ned etter Mo Salah fantastiske karriere på Liverpool. Og de synger jo på tribunen at hvis han skårer et par mål til, så blir jeg en muslim også. Så det liksom den positive siden. Samtidig har jeg bodd et år i Glasgow, hvor vi ser det motsatte veldig tydelig i de to klubbene, rivaliserende klubbene, Celtic, katolsk, Glasgow Rangers, protestantisk, går tilbake til Irland. Celtic oppstår i 1888 blant irske innvandrere til Glasgow, som en del av, som rett og slett katolsk tiltak for arbeiderklasse, vanskeligstilte, og så Glasgow Rangers stiftes noen år senere uten egentlig et religiøst eller konfesjonelt grunnlag. Men så kommer det noen fra Belfast som flytter sitt skipsverft til Glasgow på grunn av uro i Irland. Og de har et skipsverft like i nærheten av hjemmebanen til Glasgow Rangers, og så blir det knyttet til det. Og der jo Old Firm, de som rivaliserende kampene mellom de to lagene, så
konfliktfylte. At det ikke lenger slik at Celtic-tilhengere får være på hjemmebanen til Rangers og omvendt når disse kampene går. Og det veldig sterk motstand, og det forsterker de religiøse motsetningene. Faktisk var det ikke mulig for katolikker å være på Glasgow Rangers til langt ut på 70-tallet. Når den første kom, så var det veldig brutalt motstand mot det. Så du har begge deler. Du har muligheten for å bygge forsoning og forbrødring, forsøstring mellom religioner og konfesjoner. Og så har du en konfliktforsterkende side ved dette, som vi også ser mer generelt. Altså, vi må ikke glemme at sakraliseringen av fotball, som på mange måter har en veldig morsom og positiv side, også handler om makt, handler om vold og handler om penger. Det veldig mye tilhengerkultur som også en voldskultur, og det mye av skal vi si crowd mentality, altså det som skjer når du i en del av en stor gjeng som fratar så å si både dømmekraft og ansvar og muliggjør en form for utøvelse av vold som ekstatisk og som det verdt å være oppmerksom på, for å si det forsiktig. Så for det jo lett å tenke at forskning på idrett og religion og fotball og religion, det bare gøy, ikke sant? At det handler bare om det gøye, og det spennende å sette likhetstrekk, og vi lar oss begeistre. Men det jeg hører her at det jo også denne litt mer alvorlige siden, eller den siden som også handler om å se kritisk på idretten, og på religionen, og på hva som skjer når idrett og religion møtes. Så Og hvis jeg kan bare legge til, da vi bodde i Glasgow, og da jobbet jeg med denne utredningen om det livssynsåpne samfunn, og var veldig opptatt av at symboler må være rom for i det offentlige rom, religiøse symboler, og at det ikke kan være majoriteten som skal bestemme hva symboler betyr, og så videre. Men på de skolene der mine unger gikk, der var det strengt forbudt å ha enten Celtic eller Rangers farger på seg. Jeg skjønte at når det gjaldt symboler knyttet til fotball der, så var det dødelig seriøst, men det var selvfølgelig også underliggende religiøse undertoner. Og kanskje det også den motsatte, tenker jeg da, grunn til å stille spørsmål også ved det motsatte, sånn som for eksempel i breddeidretten. Hva skjer når religiøse symboler kommer inn på banen, ikke sant? På den ene siden så det på en måte, med tanke på det åpenhet for å kunne synliggjøre religion, som en del av samfunnet og en del av menneskers liv, så det noe veldig fint. Men samtidig så ligger det et potensiale for også på en måte det å markere forskjeller, ikke sant? Så har en sånn dobbelthet ved seg, som vi kanskje ikke helt kommer unna heller, men som gjør at det grunn til å være litt observant på hva som skjer. Og får jeg bare spille inn der, for Carmen Rial, som har skrevet en del om brasiliansk fotball, hun opptatt av at det veldig mye pentekostale spillere som viser frem religion også på fotballbanen, og så hun kaller egentlig dette sånn nærmest misjonsmark, eller den største religiøse forestillingen i verden nå blitt fotballbanen. Og det jo et felt som også kjempespennende, som tiden løper, rekker ikke å gå inn på det, men det dette også de som bruker banen til evangelisering. Det jo også et stort område. Men nå må vi snart avrunde, men vi kan jo ikke avrunde en sånn her frokost på MF uten å si noe om Oljeberget. For det kanskje ikke så mange som vet om, altså Oljeberget, supporterklubben til herrelandslaget vel, som ble opprettet i 1992. Altså Sturla som rektor på MF. Kan ikke du si litt om hvor det denne supporterkulturen ble stiftet? Og så vil jeg spørsmål til det. Og du har cirka 1 minutt på deg. Tror du at det tilfeldig at det skjedde der det skjedde? Tilfeldig? Neppe. Nei, det jo interessant, spennende at Oljeberget oppstod her, og Oljeberget med sin doble referanse til både den norske oljenasjonen og den kristne og jødiske koblingen der jo interessant i den sammenhengen.
Og det var jo tydelig med stor grad av humor og stor grad av organisasjonstalent og PR-talent blant studentene her på MF, som gjorde at Oljeberget fikk fart, og rett og slett opprinnelsen til landslagets fanklubb i dag. Og det vi stolte over, selvfølgelig. Det vi stolte over. Og så nå klokka 9, og vi vil takke for at alle kom, og så vil vi så bitte lille siste spørsmål, jeg må bare spørre dere. Når dere nå skal se kamper, for eksempel i kveld, hva kommer dere til å være mest interessert i? Fotballspillet eller religion på banen? Trine først. Religion på banen. Sturla. Ja, det noen forskjell da? Okay. Takk for nå. Ha det bra alle sammen. Takk.